Vad sker? Vad sker, folkens? Hjärtlig välkommen till showet där vår är checke. Det viktigaste som har skett i det sista, som att du släpp. Sen sist har vi upprättat en egen kanal i vår Discord-server. Bli med i Discorden och post ting i kanalen som heter Vad sker. Det kan vara allt från nyhetsartiklar, YouTube-videor, allt möjligt. Och så må du selvsagt huska att abonnera, hvis du inte har gjort det. Det är helt gratis, i motsättning till alla aviser i hela landet. Men hvis du har lyst att stötta mig ännu mer, så kan du också bli medlem. Då får du tillgång till exklusiva bonusvideor som ingen andra får lov till att se. Okej, la oss finna ut vad som har skett. Den utan tvil största saken denna uka har omhandlat en valross. Vi snackar självklart om valrossen Freja. Det är nämligen kaostillstander vid valrossen Freja. Expert reagerar. Jag liker inte det jag ser, säger valross-expert Rune Å. Hvordan i all världen blir man valross-expert? Vad slags utdanning har denna fyren tagit? Hvordan blir man en expert på valross? Man skulle tro man levde i ett fantasiland. Alltså VG har lagat, detta är äkta förresten. Detta är min valrossen Freja minut för minut som VG har lagat. Här kommer det bara tre folk. Vad ska jag göra? Tre stycken på en vannskuter, det är sån. Yo, gidda flytta där. Freja är sån. Nej. Och det är väl kanske hela grejen uppsummert. Det är liksom inte det är så mycket fort. Det är på något sätt bara det här. Jag älskar titeln. Valrossen Freja härjer i Oslo. Oh. Jo, bevegde litt på seg. Yes, nei. Freja, herje. Det jeg elsker med det her er at sånn, alle disse artiklene er sånn et dyr som gjør ting som et dyr vanligvis gjør. Det er bare at vi vanligvis ikke ser det. Den gjør det vanligvis ikke her hos oss. Og da er det plutselig helt sjukt. Og nå har det altså gått så langt at de vurderer om de skal avlive Freja. Noe jeg synes er ganske tøysete. Sånn, skal ikke Freja få lov til å leve i fred? Jeg synes vi burde la Freja leve. Altså, ja, noen båter blir ødelagt, men det er morsomt å følge med på. Og hvem vet, kanskje Freja blir en av oss til slutt. Kanskje hun liksom kommer seg ut av havna og liksom inn på en McDonald's eller noe sånt. Det har jeg lyst til å se. De fleste av oss kjenner til styling-eksperten Jan Thomas. Vel, i 2010 hadde han et TV-program hvor han skulle gi norske kjendiser en makeover. Og noen har dykket i arkivet og funnet ut hvordan dette faktisk så ut. Ja... Nei! Nei, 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 nei! Er det på ekte? Er det på ekte? Det er han fra Hotel Cæsar. Å, fytti grisen. Nei! Det kan ikke stemme! Nei! Hva mener du helt fantastisk? Han ser jo det samme som oss. Var 2010 bare et fryktelig år? Eller har Jan Thomas bare skammet seg til toppen? Nei, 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 Knut Aril, please! Det var Jan Thomas må jo ha hatt en sånn hemmelig agenda om at han hatet KrF og ville bare pranke Knut Aril så mye som mulig. Dette kan ikke være ekte. Fyren ser jo ut som en lesbisk tante med massiv identitetskrise. My man, Knut Aril fortjente ikke dette. Oh boy. Kardashian-søstrene er i media for første gang i historien. Denne gangen klager de på Instagram sine endringer. Instagram-dronningene, som tilsammen har nærmere 900 millioner følgere, har delt en kampanje om å få tilbake gamle Instagram. Og det de basically klager på er at de ikke vil at Instagram skal bli litt som TikTok, altså at det er veldig styrt av videoer og sånne ting, at de vil at det bare skal være bilder. Og jeg personlig må si at jeg er helt enig, jeg synes veldig synd dem, altså de har jo bare 900 millioner følgere, så det er jo ikke sånn at, hva skal de gjøre? Karrieren deres er, de er ferdig, liksom. De kommer nok til å måtte bo på gata etter det her. Mange norske influensere som også synes at dette er kjipt. Anette Hovland sa til VG mandag at hun ikke syntes at Instagram er like gøy som det var før, og at hun opplever at innholdet ikke når ut til følgerne på samme måte som før. Ja, det er ganske kjipt at man må tilpasse seg hvordan mediene funker. Men jeg må si at jeg faktisk er litt enig. Jeg synes det er litt teit at Instagram skal liksom prøve å være TikTok, og så er de egentlig litt dårligere, og så er det bare litt teit at de driter i bilder. Men det betyr ikke at jeg synes synd i det Kardashians direkte. Men hva synes du? Burde Instagram bare være bilder, eller sutrer de for mye? Kommenter. Sommerferie er for mange synonymt med fotballturnering. Og fotballturnering er for mange synonymt med idrettsglede, kos og masse slagsmål. Ja, det er kanskje ikke så mye å le av, men det har vært masse slagsmål på Gotia Cup.
Dette er altså en turnering som avholdes i Göteborg hvert år, og tydeligvis fryktelig kompetitiv. Fordi etter å ha tapt på straffekonk i kvartfinalen, valgte det franske laget VGA Saint-Maur å bare gyve løs på motstanden. Ingen ble alvorlig skadet, men det er klart at det franske laget her er ikke velkommen til neste års Gothia Cup. Jeg tenker sånn, de har lagt inn en del innsats i å løpe etter han fyren for å banke han. Altså, de løpte langt ut av stadion. Så jeg tenker, hvis de hadde lagt igjen litt grann av denne innsatsen på banen, så kanskje de hadde vunnet kampen og sluppet å havne her. De vant kanskje ikke turneringa, men første premien i årets dårligste taper går definitivt til dem. Gratulerer! Vi skal til YouTube, nærmere bestemt norsk YouTube, nærmere bestemt Isabel Eriksen. Hun har vært på ferie med kjæresten, og i samme slengen overvunnet en av sine største frykter, nemlig havet. Nå er vi ute med båten, og vi tenkte å bade fra båten. Men jeg er egentlig litt redd, fordi jeg liker ikke sånn svart vann. Nærmere bestemt svart vann. Hvis vi dør, så hører folk det. Ja. Ja, det er liksom gjedder og bevere og liksom sånne ting her. Rettelse, hun er kanskje ikke livredd for havet, men gjedder og bevere, de kan være ganske skumle. Gå ut på fronten der. Kom igjen da. Ja, men jeg er jo redd. Hun er redd. Hva gjør du nå? Hva gjør du? Hva er dette for noe? Unnskyld, brukte hun en åre for å bare skremme bort all gjedden og bæveren som var i havet? Dette er jo genialt! Hvorfor har jeg tenkt på det før? Og ja da, det gikk! Hun har enda ikke blitt spist opp av hverken gjedde eller bæver. Litt problemer med å komme seg opp på båten der, altså. Isabel burde kanskje booke et møte med Freya, så hun kan få noen tips om hvordan å komme seg opp på en båt. Men ellers, absolutt godkjent. Neste sak er en av mine absolutte favorittsaker den siste uka, så skjer det tale som tipser meg om den. Derfor oppfordrer forskere til å fryse ned egen bæsj. Og nå tenker du sikkert, Isak, du er så teit, du er så barnslig, du vil bare snakke om en sak med bæsj i titelen. Først og fremst, ja. Men samtidig, det er litt alvor i det. Fordi spesielt unge mennesker bør vurdere å få bæsjen sin til en avføringsbank så fort som mulig. Det mener forskere. Og for å oppsummere det kjapt, så mener forskere da at du kan ta bæsjen din og fryse den ned, og så har den sunne tarmbakterien som du har i bæsjen din, eller i tarmen din, når du er ung. Og så hvis du blir syk når du blir gammel, så kan du bare hente ut den bæsjen som du donerte når du var 20 år, og putte den tilbake inn i tarmen din igjen, og så blir tarmen happy. Det var en veldig basic forklaring, men det var slik jeg forstod artikkelen i hvert fall. Og jeg tenkte sånn, jeg tar enhver unnskyldning for å kunne ha en bæsj i fryseren min. Jeg synes det er veldig morsomt. Og så over til spalten Digg Sommermat. Bra timing etter å snakke om bæsj. Fordi på Superland Badeland i Sarpsborg kan du nemlig sikre deg denne burgeren til 185 kroner. Jeg mener, dette ser så revva ut at jeg genuint får lyst til å dra til Sarpsborg og prøve. For det kan jo ikke smake like ille som det ser ut. Altså, papptallerken ser jo minst like fristende ut som det som er oppå. Det er faktisk krise. Og det sykeste kommer egentlig i slutten av artikkelen, hvor de snakker med sjefen. Vegard har fått reaksjoner på at prisen på 185 kroner er for drøy. Det er det vi må ta for dette produktet. Altså, da lever du i fantasiland. Dette er ran. Hvis jeg hadde hatt familie, så hadde jeg heller latt barna mine spise Lego-klosser enn det der. 185 kroner. Hjelpes. Og så til en veldig trist sak. Geir Børresen, mannen bak selveste Max Mekker, er død. Kan jeg få en rip i chatten, folkens? Jeg vil også benytte anledningen til å vise en av klippene som viser ganske godt hvorfor Max har hatt så stor betydning på meg som person. Du! Jo, det er en løve! En av historiens morsomste. Trist at han er borte. Og det var alt det viktigste som har skjedd siden sist. Hvis du vil tipse meg om ting som jeg må sjekke ut, bli med i Discorden og post ting i kanalen som heter Hva skjer? Og så må du selvsagt abonnere, det er helt gratis. Jeg ser ikke hvorfor du ikke skal gjøre det. Kommenter også om du har lyst til å se mer av dette showet. Du kan bli medlem også hvis du har lyst på eksklusive medlemsvideoer hver eneste måned. Uansett, tusen takk for at du så på. Vi ses neste gang. Takk for maten.